Den svenske influenseren Elvira Lundgren går viralt etter å ha postet denne videoen på Instagram. I videoen ser vi 25-åringen som utfører et eksperiment og står ute med vått hår, og da ender hun altså opp med en sånn her frisyre. Influenseren blir sammenlignet med flere tegneseriefigurer i kommentarfeltet. Både Medusa, Johnny Bravo, Marge Simpson og den hvite heksa i Narnia er bare noen eksempel. Den stivfrosne frisyren har blitt omtalt i store medier verden over, og har blitt sett over 22 millioner ganger på Instagram.